Vi er da gruppe 3, og vi skal da lage en liten video om størrelse. I denne videoen så har vi tatt utgangspunkt i grov sammenligning, og direkte og indirekte sammenligning. Og vi skal vise litt mer eksempler på hvordan vi har lært det her. Vi snakker om lengde. Barna bruker øyemål til å finne ut om et objekt er lengre enn et annet. Ganske tidlig er barn for eksempel opptatt av å bygge det høyeste tårn av klosser. De ser hvilket tårn som er høyest, uten at de må telle hvor mange klosser det er. De sammenligner tårnene grovt. Størrelse er også et begrep som går innenfor flere kategorier. Det går også innenfor vekt, fart, tid, valør, areal og så videre. Vi har da tatt utgangspunkt i lengde, som også er en kategori. Men først så skal jeg snakke litt om grov sammenligning. Vi kaller det grov sammenligning når sammenligningen ikke er nøyaktig. Det krever ingen hjelpemidler. Med grov sammenligning så kan vi ikke finne ut om to objekter er eksakt like stor, altså lange, men om at den ene er større eller mindre enn den andre, altså lengre eller kortere enn. Barn bruker ofte bare ord som stor og liten for å beskrive forskjellige ulikheter som vi kaller for kontrastpar. Kontrastpar er for eksempel, som vi ser her, stor og liten, lang og kort, høy og lav, og varm og kald. Og det som også er med denne grov sammenligningen, er at vi kan se det på øyemål. Hvem som er størst eller lengst, eller hvem som er minst eller kortest. Vi har sett på hva grov sammenligning er, og nå så skal vi se videre på hva direkte sammenligning er. Og med direkte sammenligning så kan vi finne ut om to objekter er nøyaktig like stor, eller om den ene er større eller mindre enn den andre. Og direkte sammenligning er bare mulig hvis de tingene som skal sammenlignes befinner seg på samme sted samtidig. Som for eksempel som vi ser her. Her har vi en dukke og en litt mindre dukke. Og når vi setter dem ved siden av hverandre, så er det tydelig at denne dukka er litt lavere enn denne. Men det er ikke like lett å se hvis man skiller dem. Men for å ta et helt annet eksempel, så har vi en rød kloss her, og en blå kloss. Og de har ganske lik størrelse, så det er vanskelig å se med øyemål på om de er like stor eller ikke. Men hvis vi setter ved siden av hverandre direkte, så er det lettere å se at den blå klossen er litt lengre enn den røde. Og da kalles for en direkte sammenligning. Så fra å gå ifra en direkte sammenligning, som da er det som vi ser her, at den her er lengre enn den lille, så skal vi gå over til indirekte sammenligning. Og indirekte sammenligning, det er hvis at vi skal sammenligne to objekter som ikke kan flyttes ved siden av hverandre, så må vi da bruke en formidler. Med indirekte sammenligning så kan vi finne ut om to objekter som er separert fra hverandre er like stor, eller om den ene er større eller mindre enn den andre. Så for å kunne måle den her, så kan jeg bruke en ustandardisert målenhet, eller jeg kan bruke en standardisert målenhet. For barn så kan det her egentlig være litt lettere, fordi at mange av de ikke vet hva en centimeter er, eller en meter. Så da kan man se ut fra hvor mange perler, hvor lang den er. Og etter hvert så kan man gå videre over til centimeter, på hvor mange centimeter den her er da. Og her fant jeg ut at den her er 59 centimeter. Så da kan vi gå over til det objektet som jeg har lyst til å finne ut om er større eller mindre enn den røde klossen. Her har vi da det andre objektet som ikke er flyttbar, som jeg har lyst til å finne ut om er større eller mindre, eller lengre eller kortere enn den andre røde da. Så her så kan jeg bruke sånn samme ustandardiserte målenhet. Og her så kan man også bruke en hyssing, og så kan jeg bruke en pinne, eller man kan bruke en klosse, eller man kan bruke frem på en sko. Det
Det er sånne typiske ting som er ustandardiserte, som kanskje er lettere for barn å kunne måle med når de ikke vet hvilken centimeter er da. Men nå vet jo jeg hva det er, så da tenker jeg at vi måler den her også, og ser hvor lang den her er. Og den er 58, så da betyr det at den andre røde var faktisk 1 centimeter lenger enn. Og det kan være egentlig det samme som en sånn her perle da, som de har i barnehagen. Og i denne videoen her, så har vi brukt barnerelaterte eksempler. Selv om at denne filmen er til studenter, så er det fortsatt studenter som skal utdanne seg til å bli barnehagelærere. Takk for oss!